Noen ganger tar dagen deg til nye plasser. Andre dager drar du tilbake til der du var i går. Samme turen. Men ingen dag er lik. Vi gjør alle ting annerledes og på nye måter hver dag. Reisen er ny hver dag. Så selv om vi bare tar opp ett sete hver, reiser vi sammen. Vi reiser på skole, trening, på jobb eller hjem. Ut på eventyr. Eller den vi aller helst vil være sammen med. Så selv om reisen kanskje ikke er målet, er reisen allikevel alltid der. Og vi skal gjøre vårt for å ta deg dit.